Victor Hovland startet med en boge i patturneringen i Las Vegas søndag, men løftet spill og endte til slutt på 18. plass. Etter at det norske golfesett falt langt bak i sesongstarten hans sist helg i samme by, fikk nordmannen en bedre plassering denne gang. Hovland startet svakt med en boge allerede på første hull søndag, men hevet seg med birdie på hull 3, 6 og 7. Etter en boge på 11. hull, ble det 4 nye birdie på hull 13. 14, 17 og 18. Til slutt endte Hovland 18 slag under par, noe som holdt til en delt 18. plass. Opp til en topp 10-plassering skilte det 2 slag. Rory McIlroy vant turneringen og endte på 25 slag under par. Han gikk den avsluttende runden 6 slag under par og vant så vidt foran Colin Morikawa. Amerikaneren gikk siste runde 10 slag under par, og endte til slutt et slag bak. Victor Hovland startet med en boge i patturneringen i Las Vegas søndag, men løftet spill og endte til slutt på 18. plass. Etter at det norske golfesett falt langt bak i sesongstarten hans sist helg i samme by, fikk nordmannen en bedre plassering denne gang. Hovland startet svakt med en boge allerede på første hull søndag, men hevet seg med birdie på hull 3, 6 og 7. Etter en boge på 11. hull, ble det 4 nye birdie på hull 13. 14, 17 og 18. Til slutt endte Hovland 18 slag under par, noe som holdt til en delt 18. plass. Opp til en topp 10-plassering skilte det 2 slag. Rory McIlroy vant turneringen og endte på 25 slag under par. Han gikk den avsluttende runden 6 slag under par og vant så vidt foran Colin Morikawa. Amerikaneren gikk siste runde 10 slag under par, og endte til slutt et slag bak. Victor Hovland startet med en boge i patturneringen i Las Vegas søndag, men løftet spill og endte til slutt på 18. plass. Etter at det norske golfesett falt langt bak i sesongstarten hans sist helg i samme by, fikk nordmannen en bedre plassering denne gang. Hovland startet svakt med en boge allerede på første hull søndag, men hevet seg med birdie på hull 3, 6 og 7. Etter en boge på 11. hull, ble det 4 nye birdie på hull 13. 14, 17 og 18. Til slutt endte Hovland 18 slag under par, noe som holdt til en delt 18. plass. Opp til en topp 10-plassering skilte det 2 slag. Rory McIlroy vant turneringen og endte på 25 slag under par. Han gikk den avsluttende runden 6 slag under par og vant så vidt foran Colin Morikawa. Amerikaneren gikk siste runde 10 slag under par, og endte til slutt et slag bak. Victor Hovland startet med en boge i patturneringen i Las Vegas søndag, men løftet spill og endte til slutt på 18. plass. Etter at det norske golfesett falt langt bak i sesongstarten hans sist helg i samme by, fikk nordmannen en bedre plassering denne gang. Hovland startet svakt med en boge allerede på første hull søndag, men hevet seg med birdie på hull 3, 6 og 7. Etter en boge på 11. hull, ble det 4 nye birdie på hull 13. 14, 17 og 18. Til slutt endte Hovland 18 slag under par, noe som holdt til en delt 18. plass. Opp til en topp 10-plassering skilte det 2 slag. Rory McIlroy vant turneringen og endte på 25 slag under par. Han gikk den avsluttende runden 6 slag under par og vant så vidt foran Colin Morikawa. Amerikaneren gikk siste runde 10 slag under par, og endte til slutt et slag bak. Victor Hovland startet med en boge i patturneringen i Las Vegas søndag.